Vi skal kunne si noe om når tidevannsstrøm snur, og hvor kraftig den er i forskjellige kritiske steder langs kysten. De aller fleste steder så er det sånn at strømmen snur ved høyvann og lavvann, men det kan også være forsinkelser der. Og det som også kan være problematisk er at det ikke alltid innlysende i hvilken retning strømmen går ved stigende eller fallende sjø. For å finne ut av det der, så må man sjekke og sette seg inn i lokale tidevannsforhold, og det kan man blant annet gjøre på barentswatch.no/bølgevarsel, som er en veldig fin tjeneste. Der kan man se flere ting, men for det første så er det sånn at for enkelte sund og strømmer langs kysten, så er det utarbeidet detaljerte strømvarsel. Det er ikke så mange foreløpig, men det vil bli flere. Og de dataene de presenteres grafisk i denne kartløsningen på BarentsWatch. Og der får man et detaljert strømvarsel for de neste 4-5 døgn. Karmsundet mellom fastlandet og Karmøy er et av de her stedene. Og der ser vi man får opp et strømvarsel med hvilken retning og styrke strømmen har. Og også når det er strømslag, når det er maksfart på strømmen. Det kan være veldig kjekt når det skal planlegges en seilas. Den alternative løsningen, som dessverre ikke er like presis, det er rett og slett å klikke seg inn i ønsket posisjon i denne kartløsningen. På bildet her så er vi i Tromsøysundet, altså mellom Tromsøya og fastlandet. Og så får man opp et sånt marinogram som vi kan se til høyre her. Og der finner man et datagenerert strømvarsel som vi skal titte litt nærmere på. I tillegg så finner man tidevannsvarsel, og det er jo også data hentet fra kartverket, de samme dataene som du finner på C-havnivå. Marinogrammet, det er jo en fabelaktig værmelding med vind, styrke og retning, lufttrykk, bølgevarsel og strøm. Strømhastighet og retning for det ønsket punktet. Og under Tromsøbrua her så ser vi at marinogrammet sier at det er på det meste i overkant av en knopp strøm der. Og vi ser også hvordan strømmen snur gjennom døgnet. Med den informasjonen der så kan man planlegge seilas sånn at man kan passere kritiske punkter med gunstige strømforhold. Og dette er jo særlig relevant hvis du skal med en stor båt gjennom et trangt sted, eller hvis du har slep eller andre sånne kompliserende faktorer. Det strømmen i det marinogrammet fra BarentsWatch, det er beregnet av en datamaskin, og hvor nøyaktig det blir, det avhenger av hvor detaljert den geografiske modellen er. Det er ikke i alle sund at de verdiene man får der virker like realistisk. Så den er ikke fantastisk. De gamle papirversjonene av de norske los, som fremdeles er mulig å laste ned, de har detaljert beskrivelse av strømforhold langs kysten generelt, med særlig utheving av strømsterke sund og løp. Og vi skal se på et eksempel på det her. Vi er for området Gisundet, og der får man opp en beskrivelse hvor kraftig strøm, når den snur, spring og nipp, og en kurve sånn som den vi ser her. For å kunne bruke denne kurven her, så må man vite når det er høyvann eller lavvann, og det finner man veldig enkelt på C-havnivå. Og så kan man bruke de kurvene her for å estimere den faktiske strømmen. Og vi skal se litt nærmere på akkurat det eksempelet der. Vi har sagt det her at det er geografien som er avgjørende for de lokale forholdene når det gjelder strømstyrke. Er det trangt, så vil vannet strømme hurtig gjennom når det flør. Og det området her, Gisundet, det ligger mellom fastlandet og Senja, og det er trangt i nordkant og trangt i sørkant. Vann skal strømme inn ved Gibostad i nord og Finnsnes i sør, og så skal det da fylle opp et sund som har et areal på ca. 41 kvadratkilometer. 41 kvadratkilometer, det er 41 millioner kvadratmeter. Hvis vi regner med en tidevannsforskjell på 2,5 meter, som er helt realistisk i det området her, så vil det si at den mengden vann som skal inn og ut, den er 2,5 ganger 41 millioner, altså 102 millioner 500 000 kubikkmeter vann. Det er ganske mye vann. Hvis man antar at strømmen er jevn, det vil si at den strømmer med lik hastighet inn og ut, det gjør den ikke. Men hvis man bare antar det, så vil det si at det hvert minutt renner nesten 285 000 kubikkmeter vann inn eller ut av sundet, hele tiden. Så det var et liten lek med tall. Tidevann, det er store mengder vann det snakker om.
I Den norske los så finner man gode og erfaringsbaserte data på hva det der vil si, hvordan vil det arte seg, og hva slags strømforhold fører denne vannstrømmen til. Og det ser vi igjen, det er den der kurven der, hvor strømmen setter i motsatt retning ved Gibostad, som er Finnsnes, logisk nok, vannet skal enten strømme inn eller ut av det sundet. Men det er sånne lokale forhold som man rett og slett må sette seg inn i hvis man ønsker å ta hensyn til strømmen. Og det skal man gjerne.